Maren Hauge, det ender 2-2 borte mot Trondheimsøren. Hvordan ser du kampen? Første omgang er ikke bra av oss, synes jeg. Vi henger ikke helt med fra starten, men så klarer vi å holde bare 1-0 til pause. Så synes jeg vi våkner litt utover i andre omgang, og når vi får mål og begynner å krige sammen, så er det bedre. Og vi står i hvert fall mer i fighten i andre omgang, men det holder ikke helt inn, dessverre. Trondheimsøren styrer kampen i første omgangen, men andre omgangen blir en helt annen, som du sier. Hva som blir sagt i pausa? Jeg tror vi rett og slett bare skjønner at vi må opp noen knepp, og at vi må fighte mye mer for å være med her. Så det var ikke noe spesielt, men vi ble mer enige om at vi skulle gå høyere, og at vi skulle være mer samlet i presset og sånn, og det hjalp. Det er veldig mange nye spillere på Vålinga i år fra i fjor. Er samspillet så mange, eller? Det er nok en kombinasjon av forskjellige ting, men det er klart vi har ikke spilt med hverandre så lenge enda. Så det blir jo bedre og bedre, men i første gang i dag så føler jeg det går mer på innsats, ikke på at samspillet er dårlig, egentlig. Dere snur kampen med 2 mål på 75 sekunder i andre gangen. Du skårer begge målene. Kan du forklare hvordan målene kommer fra, sånn som du ser det? Begge målene kommer jo fra den høyre siden vår. At vi får spilt på baksiden av deres backlinje. Men første målet var nok et lite sendmål. Altså. Jeg må endre med det. Så det var ikke ditt mål? Jeg tror det gikk i et hode til keeperen og inn et eller annet. Hvertfall. Men du har i hvert fall med situasjonen der og kriget deg inn. Ja. Ja, det er viktig at vi får flere løp inn i boks. Vi har slitt litt med det. At vi, når vi får de løpet, og de Therese spesielt er veldig gode på å slå inn riktig, så da blir det farlig. Rett før du skårer i hvert fall ett av målene, da, så gjør dere et bytte. Elise Krighoff går ut, og Stefanie Verdøya kommer inn. Så blir du flyttet frem på angrepet, kanten her? Ja, det var et grep jeg tror han var klar for å gjøre allerede i pausen. At det kom litt utover i andre omgang. Jeg har spilt mest kant, så jeg er jo mer komfortabel der. Men jeg tror det var mer det at vi, når vi fikk det ene målet, selv om det var litt flaks i akkurat det tidspunktet i kampen, så tror jeg det gjorde mer at vi kom mer inn i kampen, og at vi fikk satt et høyere trøkk, at vi kjente at vi hadde sjans, liksom. Hvordan målsetting har Vålerenga som klubb foran sesongen her? Vi skal jo kjempe oppi der, men nå har vi kommet litt dårlig ut av det, så nå må vi kneppe opp flere hakk og se om vi klarer å komme oss opp der. Dere har ett tap og 2 uavgjorte på de 3 kampene her. Mm. Men det er vel forventet, som du sier, at samspillet blir bedre utover sesongen, så det er forventet at dere kommer sterkere tilbake? Ja, forhåpentligvis. Vi skal ikke drive og tape noe mer nå. Jeg orker ikke. Orker ikke. Men uavgjort borte mot Trondheimsøren er jo ikke så verst. I fjor tapte Vålerenga 7-0 her. Det trenger vi ikke å prate om, for det er historie. Men uansett, poenget mitt er at det er likere i år enn i fjor. Ja, det er mye bedre i år enn i fjor borte, i hvert fall. Så det kan vel ikke bli verre enn det ble i fjor heller, så neste kamp så skal vi vinne mot det. Tusen takk, og jeg ønsker deg lykke til. Takk skal du ha.